Rører jeg, Jostein. Er det appetittlig, ja? Nei. Hæ? Hva har du da? Hva har du da? Jeg har en deilig kantarellsuppe. Åh, og du har brunost. Fiskesuppe. Er det denne gourmet-restaurangen, eller? Ja, det er supert. Hvor er vi nå? Åh, der har vi diggerommen. Og bak i der har vi Rondeslottet, bak skyen. Bakom den høgda